I noen sjøsyke timer trodde jeg Jomfruturen skulle bli siste reis. Uværet tok oss i Nordsjøen, vest av Ålesund. Frådende sjø pisket over dekk. MT Haugar stampet tappert i de tunge bølgene, båten krenget forferdelig i vindkast av orkans styrke. Bølgene hadde en hard, malende rytme. Vi ble løftet høyt til værs, hang et øyeblikk på bølgetoppen og falt ned med et brutalt støt som fikk hele skroget til å dirre, igjen og igjen. Og jeg som trodde De var sjøfrisk, Haugland … Kapteinen hadde sett noen sjøsyke stakkarer før og visste nøyaktig hvordan jeg hadde det. Mors sjøsyketabletter virket ikke lenger på en forkommen landkrabbe fra Rjukan. Skipet ristet og jamret og rullet. En kolossal bølge rev løs den ene livbåten og dundret den mot brua med slik kraft at den fikk et stort hull i baugen. Mannskapet greide å surre fast den ødelagte livbåten før den forsvant over bord. Til overmål hadde vi lite maskinkraft. En av motorene streiket, og vi hadde fått loddlina i propellen. Vi måtte til land, selv om det var en livsfarlig operasjon i de urene farvannene. Jeg spydde på dørken i radiorommet mens jeg holdt kontakt med Vigra Radio, som heldigvis hadde en meget dyktig telegrafist på vakt. Kapteinen ba meg informere Vigra om situasjonen vår. Jeg beskrev den antagelig noe mer dramatisk enn han ville ha gjort. Telegrafisten meldte at han skulle flytte redningsskøyta nærmere vår posisjon. Vi var kommet så nær land at vi kunne se sjøen bryte høyt mot holmer og skjær da kapteinen avgjorde at vi måtte ha los. Jeg meldte fra til Vigra, og etter en stund kom redningsskøyta dansende. Jeg klamret meg til rekka og hadde orkesterplass til det uvirkelige som skjedde. Den hvite skøyta hadde kurs rett mot oss. Like før vi støtte sammen, gjorde den en brå manøver. I neste øyeblikk lå båtene side ved side på en bølgetopp, og losen hoppet om bord. Det så fullstendig naturstridig ut. Det var en oppvisning i sjømannskap som fikk meg til å glemme kvalmen. Jeg har støttet Redningsselskapet siden. Med los om bord greide vi å ta oss inn til havn i Ålesund. Selv inne i Borgundfjorden var vinden så sterk at Haugar fikk kraftig slagside. For en nyslått sjømann kjentes det som om vi ville kantre, men vi kom oss til kai og fikk gjort fast fortøyningene. Vi var på vei til nordkysten av Island for å laste sildeolje, men maskinskaden ville koste oss noen dagers landligge. Etter beskjed fra kapteinen telegraferte jeg til et verksted i Göteborg etter reservedeler. Det brygget opp til en real fest om bord, men jeg ville heller på land og se om Ålesund kunne by meg noe å spise nå som magen hadde slått seg til ro. Vindkastene jaget meg fra hushjørne til hushjørne. Byen var lukket og folketom. Til sist møtte jeg en kar som pekte mot et hus der ei smilende dame virket meg inn i varmen. Er du en av disse kjekke guttene som seiler på alle hav? Ja visst, sa jeg, som vanligvis ikke pleide å lyve, men så var da også bare en halv løgn. Jeg fikk en fantastisk hyggelig kveld der inne hos Frelsesarmeen. Det var julaften 1939. Stormen hadde så vidt begynt. Fire måneder var gått siden Adolf Hitler startet andre verdenskrig med overfallet på Polen. Fire måneder seinere skulle jeg ligge nedgravd i snøen i fjellene ved Narvik og høre tyske maskingeværsalver plystre mørkt over hodet på meg.